Jeg er plutselig midt I Karl Johan her. Jeg kjørte feil, og så klarte jeg å kjøre til sentrum. Det jeg ikke ville, liksom. Kafeteria oppi her. Og det som jeg synes var helt sykt var når liksom, vi kom inn I en sånn allé, på en måte ish, og så kommer man ut. Og så ser det som en sånn engelsk liten landsby helt ut av det blå, liksom. Så selvfølgelig så oppdager jo jeg det dagen jeg flytter. Men vi var I hvert fall der og spiste frokost. Sykt hyggelig. Det ikke så veldig lenge til før de som skal hente kommoden kommer. Jeg enda ikke fått solgt senga mi. Faen. Jeg må bare gå litt fortere, men jeg skulle egentlig gå litt tidligere, så at jeg bare kunne sitte og slappe av med en softis mens jeg ventet på IKEA-bussen. Men I det jeg går I døra, så står det plutselig en mann og driver og graver I søppeldunkene våre. Så jeg ser at han driver og tar ut all søpla våre, og så finner han noe han synes kult, og så tar han det og legger I sekken sin, så jeg turte ikke gå fra tingene mine som står ute. Men heldigvis så var huseierne rett rundt hjørnet, sånn at han bare skal være hjemme I nærheten. Så da kan han være der og passe på. Men til slutt så huseieren ville ikke jage han vekk, men nabokjæringa kom og ga han brødskiver, så, det, ja, så da turte jeg å dra. Så jeg har rock. Akkurat bussen, yes. Nå har vi finnet sykt mye greier. Jeg har kjøpt to sånne her, og jeg trenger dem ikke engang. Bra økonomisk. Jeg vil ha sånn. Disse skal jeg ha. Oh my god, yes. Den fargen ikke gul, men den der. Men jeg kan ikke sånne her pæregreier. Tanja, jeg trenger hjelp. Åh! Bare introdusere dere for Tonje, som den ene som jeg skal bo med. Og Tonje like gammel som meg, så det vi som gamle furukrokene. Får den ikke på? Nei, bilen går ikke på. Hei, folkens. Og vi har leid en sleiebil. Men står det, fikk vi ikke sånn manuell om hvordan vi skulle starte den? Og jeg må gjøre et eller annet. Tast inn personlig PIN-kode I terminalen I handskerommet. Utfør skadesjekk av leiebilen, det har vi gjort. Sammenlign tilstand til den. Du kan starte bilen. Nøkkel må til enhver tid. Å, herregud, du faktisk varm. Men går det an å ha noe aircondition? Å, ja da! Så nå så skal vi skal ha to ting som IKEA, vanlige IKEA, ikke hadde, som vi må over på. Eller de hadde det, men de har sånn eget varehus for enkelte møbler. Så vi skal... Møbler? Jo, møbler. Så vi skal over på andre siden av veien. For å hente det nå. Og så skal vi leiligheten. Ja. Da får dere hilse på neste mann, som jeg skal bo med. Woohoo! Det her første gang du kjører I Oslo? Ja. Det det, vet du. Jeg har veldig mye biler, å nei. Dette Tonjes første gang på highwayen, og jeg så fornøyd at jeg får lov til å være med på hennes jomfrutur. Men du klarer deg bra. Bare tenker sånn, jeg ble 24, jeg trenger ikke bli eldre. Jeg plutselig midt I Karl Johan her. Jeg kjørte feil, og så klarte jeg å kjøre til sentrum. Det jeg ikke ville, liksom. Nå har vi akkurat vært og levert første lass I leiligheten. Det gikk superbra. Grunnen til at jeg ikke viste dere det. Oi.
Grunnen til at jeg ikke viste det, fordi at jeg vil at dere skal se leiligheten nesten sånn i sin helhet, og det hadde jeg ikke tid til å vise nå. Det får dere se i kveld. Men nå skal vi i hvert fall dra for å hente senga mi. Nå så står vi utenfor gamle leiligheten. Vi har fått hentet senga. Fy faen. Og så er porten inn til gamle leiligheten så sinnssykt... Det heter for noe smal, så jeg måtte bare ringe gamle huseieren min. Bare, hei, kan du komme og kjøre inn bilen for oss? Så det skal han gjøre nå da. Ripp. Eneste jeg vil nå er å legge meg. Men se så stort rem jeg har. Så det er nice. Jeg er faktisk den eneste som sover i leiligheten av oss som bor her. Hun som en av de som bodde her før sover på Ole Johannes sitt rom. Ole Johannes er en av de som skal bo her. Og så er det Markus. Og så er det en som heter Ole Åknes. Jeg gleder meg til at dere blir bedre kjent med både Tonje og Ole. Det blir... Very good. Og så er jeg så jævlig fornøyd med den senga her. Jeg skal prøve å sette opp litt av den, men den er veldig innviklet, så den skal mye skruer og sånt til. Så gleder jeg meg til å vise dere hvordan rommet mitt skal bli. Jeg har sett for meg hvordan det skal bli, og det blir veldig bra. Jeg har da fått det største rommet, så jeg har det største rommet. Jeg kan vise dere rommene til de andre i morgen når de er her. Vi skal allerede ha vår første fest i morgen, fordi Tonje fyller 25 på søndag, og i dag er det jo fredag. Så vi skal ha fest for henne i morgen her, så det er liksom sånn. Og så i morgen så skal jeg også på bursdagfest hos en kompis. Så vi skal spille sånn cage football liksom, så det blir jo jævlig kos. Men det er fra 4 til 6 eller noe sånt nå, så drar jeg rett hjem og fikser meg her, og så er det rett på fest her igjen. Så det her blir noen slitne dager. På søndag så skal jeg opp i gamle leiligheten for å levere siste nøkkel og gå gjennom leiligheten. Fikse depositum og så videre. Jeg kan vise dere litt rundt da. Her er i hvert fall hoveddøra. Så kommer man rett inn. Her er badet. Helt ok bad. Så kommer man inn i stua og kjøkkenet. Så her blir det party da, for å si det sånn. Så der er rommet mitt liksom. Og så her så har vi Tonje sitt rom først. Ole, Markus, Ole og Knes inn der. Så det er ganske svært her. Her kan vi ha beer pong bord og sånn. Det blir party. Men nå skal jeg tisse. Her ligger stolen. Okay. Og den er så tung at ikke jeg klarte å bære esken selv. En stol liksom. Satt opp stolen, det er så fin den der! It's beautiful! Men håper jeg faen meg sitter godt i den her, for den har kostet meg 1800 kroner, så må du faen meg holde oss! Kontorsjefsfrøken! Yes, da er det montering nummer 2. Det er et TV-bord, og det ser veldig likt ut som skrivebordet. Det er samme sånn svart herda glass. Sånn at, ja, og så tenkte jeg sånn, siden det bare er liksom så enkelt, så er det sikkert ikke så veldig mye man skal montere, men dere kjenner jo ikke, ja, ikke sant? Så. Ja, det er en del da. But this handy woman doesn't give it, give her, tar det på norsk. Men denne handy woman gir womanen, fy faen. Men denne handy womanen gir seg aldri. For jeg er sånn. Da er TV-bordet montert. Ser dere hvor fint det ble, så det står jo stil med det her, så det er jævlig nice. Så da går det liksom igjen litt. Så jeg har liksom tenkt at temaet på rommet skal være svart, hvitt og gull, grønt, kanskje. Så jeg kjøpte jo den her. For det greia var at vi hadde ikke, for å montere den der, så måtte jeg ha skrujern, og det hadde jeg ikke. Så jeg og Ole, vi skulle kjøpe øl i sentrum uansett, så da gikk vi bare inn og Klas Olsson. Så kjøpte jeg meg en sånn her universal. Så det skrutrekker, så det er jævlig greit. Så da har jeg det. Så da fikk jeg montert opp den. Og så kjøpte jeg også den her på Klas Olsson. Og så kjøpte jeg også en sånn stor lyspære. Og så kjøpte jeg den kuben der, sånn at den blir seende sånn ut da. En ting jeg kom på i sted, var det at jeg har kjøpt meg nattbord. Men jeg har ikke noe plass til å ha det.
Så jeg vet ikke helt hvordan jeg skal løse det, men jeg bare skal sette det inn til veggen der eventuelt eller sånn. Klokka har blitt 6:30, og festen begynner om en halvtime, og jeg har ikke gjort en dritt. Så jeg tenker at jeg får prøve å løse et eller annet, men jeg hopper inn i dusjen nå. For nå er akkurat andre ferdig å dusje også, så... Åh, jeg er varm, altså. Her er rommet til Tanja. Hvor er Tanja? Der er Tanja. Ja. Roterom. Det er sånn her det skal være for alltid, tenker jeg. Ja, og Ole sitt rom ser sånn ut. Jeg håper det er greit at jeg viser dere rommene deres. Går det bra at jeg viser dere rommene? Og så har vi Ole Åknes sitt rom her, da. Som er så å si like stort som mitt. Mitt er faktisk litt større, men jeg synes at det her ser større ut, fordi at det her er firkantet med spyttet avlangt. Men ja. Ja, det kan jeg gjøre! Så har vi fått satt inn alt av ting, eller jeg har fått satt inn alt dette her er mitt, så... Men jeg veldig fornøyd, fordi jeg har fått servis av Ingen og Torolan, så... Du leste det jeg skrev. Vær så god. Tusen hjertelig. Ok, faen altså, jeg trenger egentlig deres hjelp her. Fordi jeg litt usikker på hvor jeg skal sette det her. Hvordan skal jeg sette det opp, liksom? Og så har jeg tenkt å ha to sånne, for jeg fikk Camilla sin sånn, og den har kjøpt på Jysk, så jeg skal kjøpe en til. Men jeg er litt usikker. Kanskje jeg skal ha det inntil her? Faen, det er vanskelig å se hvordan jeg skal gjøre det! Nå så har det skjedd litt mer her. Jeg har fått satt opp, eller jeg har på en måte ommøblert litt, så jeg tenker at jeg har skruvepulten og sånn, liksom den veien. Og så har jeg den, og så den andre setter jeg bare ved siden av der, for det er akkurat plass til to her. Den her har jeg egentlig ikke plass til, men vi får se en så lenge om det går greit å ha den der, eller om det blir for mye. Så satt jeg speilet her. Store deler speilet mitt, og så... Ja, det er fremdeles sinnssykt kaos her da, for å si det sånn. Ja, jeg har vært i den gamle leiligheten i dag og levert nøkler, og vi har fått fikset depositum, og vi får tilbake alle pengene fordi vi har behandlet leiligheten som gull. Jeg kjenner at det blir sykt trist å flytte fra det kollektivet, eller flytte fra den leiligheten. Ikke bare fordi at jeg og Camilla er så sinnssyke gode venner, men fordi huseierne der er så sykt hyggelige da. Så det blir definitivt en omveltning, men... Jeg vet at jeg trives godt her. Når vi var i den andre leiligheten, så var det noen poser som skulle til Fretex, som Camilla skulle levere i den ene konteineren der. Og så sier jeg sånn, hallo, kan jeg få lov å se gjennom klærne dine før du kaster de der, liksom? Fordi jeg elsker stilen til Camilla, og hun har så sinnssykt mange kule klær. Og hun ba, ja. Det ble en pose med masse forskjellig da, for å si det sånn. Har dere lyst til å se? Jeg vet ikke om jeg sa det, men jeg tok også med meg. Jeg glemte jo den glassplata her, som skal stå her, utenfor leiligheten. Ok, så det, altså, Camilla er jo veldig sånn kjolemenneske da. Og så sier jeg sånn, men hallo, hva skal jeg med den kjolen her? Men nei, men tenk om du skal på noe fint, så har du noe til kjole. Jeg bare, ok, den var veldig fin og veldig søt, og så er det sånn kort her fremme. Og så er det en lang her bak, så man blir jo sånn... Princess. Og så en søt liten topp fra Gina Tricot. En til kjole. Ser ikke hvor den er fra, men den er jævlig fin. Så tenker jeg at den kan jeg gå med litt sånn på sommeren og sånn. En crop top. Så kommer vi til tidens søteste kjole, ifølge meg. Hvor søt er ikke den her? Oh my god! Enda en lang kjole. Som er sånn kort foran og lang bak. Jeg vet ikke om jeg kommer til å bruke det, men jeg tenker sånn... Hvis jeg har brukt... En kjole i løpet av sommeren, så velger jeg å ta med meg den videre, liksom, og så kaster jeg alt annet, eller gir det bort, eller noe. Dette her er en jumpsuit. Jeg må bare prøve den på, den er så kul. Hallo, hvor kul var ikke den her? Fresh, den er litt gjennomsiktig, da. Så man får bruke hvitt undertøy, eller noe. Men det var sykt igjen. Cool. Yes, yeah. Og så fikk jeg den tightsen her. Den er jævlig fresh. Her så er det sånn vanlig stoff, og så er det sånn gjennomsiktig her. Og så er det det her som er så sinnssykt mykt. Halla. Skal vi se hva de andre driver med? Jeg har fått klær av Camilla. Dette er litt av de. Er det kul? Ja, jo. Kjenn på den hvite der. Hvor mykt det er.
Å, oh, fy faen, så digg. Ja, det jævlig digg. Ser du det? Camilla sin stærlig da. Ser du på flyttebloggen min? Ja, jeg sitter og humrer for meg selv. Det var så morsomt da du snakket om denne, denne kommoden. Når du hadde den, oh, det svarte, ja. Stolen bare satt på lov. Å, faen, det var så irriterende. Jeg har akkurat lagt ut min her også. Men oi. Der ligger den. Check it out. Jeg har ikke lagt ut video på 3 uker for faen. Jeg må bli flinkere. For a busy life. Så flink du er! Jeg liker at du ikke spør om hjelp. Jeg var sånn med minste lille ting, så var det at kan han hjelpe meg? Kan han hjelpe meg? Slutt! Vi driver og velger ringeklokkelyd. Det var innmari fengende. Ja, veldig! Du skal ikke bo her engang, så... Du har ikke stemmer. You have no right! Jeg skal komme hit, og så skal jeg begynne å ringe på stedet. Dette er forresten den siste jeg skal bo med. Hei. Ha det. Vi har fått oss... Nå har vi valgt lyd. Hit it! Det her er vår Agnete. Nei, det var ikke jeg. Den der er... Ronny. Ronny, det her er vår Ronny. Steinar. Nei, hva heter den? Steinar. Steinar. Men er det ikke her det kommer ut lufta? Nei! Der skal du av i munnen. Nå er jeg akkurat dusja. Jeg er så å si akkurat ferdig med å montere det jævla skrivebordet der. Fy faen, hadde det irritert meg så mye over en gjenstand som det der. Nå sitter jeg og ser på Kongsvik-klinikken. Det en ny serie som har begynt med en Lene Kongsvik. Og jeg synes det hilarious. Jeg digger det på episode 3. Og så har jeg lagt meg, laget meg litt kveldsmat med cola og polarbrød. Knabba pålegg av en eller annen, fordi mitt pålegg suger. Så unnskyld til deg, jeg tok påleggen av, jeg skal kjøpe nytt. Men jeg legger meg hvertfall nå. Og så snakkes vi igjen etterpå for dere. Hello, and welcome to my office. Ok! Yes, nå har jeg sittet og redigert en hel video, eller hele flyttevideo. Og jeg synes det er så sykt vanskelig å vite hvordan jeg skal dele den opp, så jeg tror egentlig at jeg sitter og redigerer på den videoen som dere ser nå, bare at den blir litt lengre. Fordi jeg gidder ikke å ha så veldig mye, eller jeg gidder ikke å ha så veldig mange flyttevlogger. Jeg tror det holder med 3, at dette er den siste flyttevloggen. Og at jeg da eventuelt når rommet mitt begynner å ta form, eller når rommet mitt blir ferdig da, så kan jeg heller vise det i en separat video. Jeg tror at det blir det enkleste å gjøre. Men jeg kommer i hvert fall til å filme hele dag, og jeg kommer til å filme morgen også. Straks så kommer Ole hit en tur, skulle jeg til å si. Nei, han kommer til å være her, for han bor her. Jeg må bare få det inn i hodet. Og så skal jeg bare spise litt kjapt, og så skal jeg være med Ole til hans gamle leilighet for å hjelpe han å hente noen ting som skal hit da. Så det er det som skjer. Ellers så er planen for rommet at jeg skal tømme alle plastiksekker for klær, og jeg skal få alle klærne. Jeg får ikke tatt t-skjorter, fordi t-skjorter skal henge på den andre sånn her. Sånn at det må jeg vente litt med, men jeg skal prøve å få så mye orden som mulig da, hvertfall. Ja. Nattbordet er jeg også nødt til å skru litt mer på, fordi det er skjevt. Og det sier sånn klikk, klikk, hver gang jeg drar ut inn den skuffen der, og det blir irriterende. Men nå så skal jeg i hvert fall finne meg litt mat, og så tror jeg faktisk ikke at jeg rekker å fikse klær før etter jeg har hjulpet Ole med å bære litt av tingene hans. Så let's go! I dag så er det faktisk den mest kaldeste dagen, fordi at det er bare 20, det er 21 grader nå, det er mer enn det. Det var 21 for en time siden i hvert fall, men det kan ha økt. Ja. Og allikevel så er det jo helt jævlig varmt, for å si det sånn. Så nå så skal vi til Ole hente noen ting. Ja. Så skal vi tilbake til leiligheten, og så skal vi på Jysk og Klas Olsson. Fordi jeg skal kjøpe det samme gule greia Nelly har på døra. Man henger ting på, og så skal jeg ha en til av det kleste stativet mitt, så jeg får begynt på de helvetes klærne mine. Ja, du har jo bare alt liggende som gulvet, det er bare det som mangler egentlig. Ja. Men du fikk skrudd opp det nattbordet ditt i går, så jeg. Ja, ble det skjevt da. Og ble det det? Ja. Men det funker. Jeg får brukt det til det det skal, i hvert fall. Ja. Så for dere som har fulgt meg en stund, så vet dere hvordan det ser ut hos Ole, og det er jo ikke akkurat helt sånn her det ser ut hos Ole, så han er midt i flyttekaos han nå, og har nå funnet en eller annen ting som skal ha med seg skoene sine, så han skal ha med seg det her da. Men hvem tenker du skal ta hva, Ole? Du kan ta den her. Bare den? Du kan ta den her, da. Skal bare sånn. Skal du ha med toalettsaker? Ja, skal...
Det er fordi jeg må ha den her på skole i morgen. Det er bare derfor jeg gjør den. Se på rommet hans. Åh, Gud, så trist. Kapsene dine, bestefar-kapsene dine. Skal du ha de? Kan du bestefar-kaps da? Den her er bestefar-kaps. Ja, men den er koselig. Begynner du å snuse? Har du begynt å snuse? Nei, jeg bare sånn av og til. Oi! Vi skal opp på Jysk som ligger der, og vi gidder ikke å gå rundt, så vi går ned her. Dette kan bli spennende, Ole. Ok, det er ikke så ille. Det er mer det at skoene mine blir skittende. Åh, Gud! Herregud. Så du det, eller? Oh my god! Herregud! Jeg må begynne å konsentrere meg om å gå og ikke filme når jeg gjør sånne ting. Ja, ja. Vi klarte det jo da. Jeg skal handle klesstativ. Får vi se om vi finner noe til Ole da. Ja. Sosial medie, nørd. Nørd! Nørd! Her har vi tidenes ommøblering. Dette... Det ble jo bedre sånn da, når man snudde det sånn. Det ble jo dritkult! Og så TV-en for eksempel her da. Ja, ja opp på vindueskarmen. Hva synes dere? God idé? Sånn, i sofaen? Ja, jeg får litt sånn OCD på at de ikke er like lange. Jeg synes det var mye finere. Men er det litt utestengende når vi har fors? Med en sånn, at vi bare har stole her? Da flytter vi en bakover. Vi kan ikke designe stua vår etter fest, Markus. Jo, det kan vi. Vi har hatt vårt første lille kollektivmøte. Og vi har bestemt at det er Markus som skal vaske, være vårt felles, det er han som skal vaske hele tiden da. Så det er veldig deilig at vi kom til enighet om det. Ja, enighet var så sentemme. Så sent. Det var 4-1, så da vant vi. Neida. Neida, det ble Ole Johannes. Er det touch? Ja. Det er fordi ikke veldig fint ansiktet min kan her. Jeg vet, det er helt nydelig. Det er sånn alle gjør det der når de prøver det. Bare går helt opp i trynet. Vi har nettopp, nå har vi nettopp sett på eksamensfilmen til Markus. Det sykte. Ja, det var kjempedårlig. Vi er i senga til Nelly. Det er på tide at jeg avslutter flyttebloggen, og det kommer ikke noe flere flytteblogg, dette blir den siste. Jeg tenker det at det som gjenstår er liksom rommet mitt og så videre, og så får dere jo selvfølgelig fulgt oss videre gjennom andre vlogger som jeg kommer til å gjøre, og som jeg kommer til å vlogge masse i sommer, så ikke vær redd for det, liksom. Det kommer også en roomtour når jeg er ferdig, men her har dere i hvert fall et lite overview, og jeg har masse litt sånn småttere forskjellig, men det er liksom ikke noe vits å drive og filme at jeg setter på plass og sånn. Disse to skal i en sånn hvit boks under senga når jeg har fått satt på plass beina, jeg kan skyve den under senga, så det er nødt til å stå der bare sånn, jeg tror vi skal fikse senga i kveld. Så det er bare nødt til å stå der enn så lenge. Ja, altså må jeg dra og kjøpe flere klesenger, for det ble for lite så alle t-skjortene mine henger der oppå der, liksom. Jeg hadde bare sånn 10 klesenger til t-skjortene mine, eller noe. Men ja, jeg fant ut at jeg har jo en del hettegensere da, for å si det sånn. Jeg ble kjempefornøyd her, jeg må finne en løsning på de to lampene der. Men ellers så er jeg ganske fornøyd, ass. Hva synes dere? Ble rommet bra, eller? Jeg er i hvert fall dritfornøyd, og jeg har den... plassen jeg trenger, kontoret mitt som jeg fikk i hjørnet der, og
klærne som jeg ville ha på den måten der, så I'm pretty nøyd. Men jeg håper at dere har likt å følge med på flyttevloggene, selv om det bare ble tre, så tenker jeg at det best at det blir sånn, i stedet for at det blir så sykt mange som det har blitt hver gang jeg har hatt flyttevlogger. Dere har jo vært med på en del av det, så dere, ja, jeg håper i hvert fall at dere synes at det var litt bedre på den måten å ha litt få, men litt lengre videoer da. Så dere får litt bedre sammenheng og så videre. Men jeg håper dere likte videoen. Gjerne kommentere i kommentarfeltet hva slags type andre videoer dere vil jeg skal lage. Fordi nå har jeg synssykt mye inspirasjon. Og jeg kjenner at ja, jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre med alle tegningene. Om jeg skal ha det på en eller annen vegg. Eller om jeg skal ha det i en boks. Jeg litt usikker enda. Jeg har jo selvfølgelig lyst til å bruke det som en bakgrunn på videoene mine. Men jeg vet ikke helt hvordan jeg skal få gjort den da, så jeg er nødt til å tenke litt på det. Yes, er det noe dere lurer på, bare still meg spørsmål i kommentarfeltet, eller skriv til meg på Instagram eller noe, så svarer jeg når jeg får tid. Og så håper jeg dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Hei nå!